Det som kanskje har vært det rareste, eller den, hva skal jeg si, det er litt sånn nye for meg, er jo at jeg måtte ha forholdt meg til sosiale medier på en helt annen måte. Jeg tror nok jeg er veldig dårlig på Twitter-kontoen min, men akkurat i februar-mars så var det veldig heftig aktivitet. Og vi la ut nyheter, flere nyheter hver eneste dag, om både om hva vi opplevde og sånt der, men også om det var hvis vi vann en ny pris eller noe sånt. Så vi har vært veldig ut med all info om Tuba Atlantic, både på Facebook, og vi har en gruppe der, og vi hadde egen Twitter-konto. Men vi hadde jo også profesjonell hjelp. Vi hadde en publicist i LA som var 24 timer i døgnet bare på å få ut filmen. Få ut info om filmen, gjøre oppmerksomhet i Los Angeles og USA ellers. Og det er nok ganske viktig. Jeg tror man er mye mer bevisst på det i USA enn hva man er her, for det er veldig viktig å ikke bare annonsere, men også påminne om en film. At hvis du har sett en reklame en gang, så har du egentlig ikke sett den i det hele tatt. Men når du begynner å se den, og du har den på en måte, du kjenner den igjen, og det er et produkt du på en måte relaterer deg til. I vårt tilfelle så er det en kortfilm som vi ønsker at folk skal ikke bare snakke om, men kanskje den tredje, fjerde, femte gangen de hører om det er forbannet Tuba Atlantic, så kanskje de går og ser noe.